Ja, nå har jeg flyttet meg bort, eller opp, på øversiden av jernbanelinja. Til Gullfjordingslegen. Og som du ser, så snekkerne driver på der nede med noe jernbytting. Nå må tunneldriverne gi på her, og kommer skal fremover, men nå går snart snekkerne forbi. Så de må bare gi på og gå til tunnel her. I dag er 7. juni 2011. Der tok meg inn her, der står jo riggen, og de har fått sin slurry ladestasjon og kobler den på, fordi det er jo en lading også på gang her. Og det er jo snikkerlag på.